NRK-profilen Jan-Erik Larsen leder talkshow og konsert kalt På grensa til lovsang fredag kveld i Amfiet på Moster. Vi møtte han noen timer før showet. Jan-Erik Larsen, hvordan er det å være på Moster denne helga? Det er fantastisk koselig å få med seg 1000-årsjubileum. Jeg gikk jo glipp av både 800- og 900-årsjubileumet, så nå får jeg være med på 1000-årsjubileum. Det er helt nydelig, så du skulle få lov til å bidra også. Jeg er stolt, rett og slett. Du, hvordan ble dette med kristenretten og kristenrettsjubileet brakt på din oppmerksomhet? Det var en forespørsel fra folk jeg jobbet med tidligere, Bømlo Gospel og Øystein Lund Olavsen, som skulle lage en allsangskonsert, eller På grensa til lovsang har vi kalt det, her på Moster Amfi, som skal avslutte kvelden her fredagskvelden i dag. Og da ville Øystein og gjengen ha med meg, for vi har jobbet sammen før, og det synes jeg var utrolig gøy. Så jeg skal lede den konserten og lede På grensa til lovsang, og vi har fylt hele Amfi. Det er nesten, tror jeg, 800 billetter solgt nå, så vi skal sammen med publikum skape en kjempefin kveld hvor vi har fokus på det vi har fått, rett og slett, med kristendommen og kristenretten i Norge, og det at vi har fått lov til å vokse opp i et land som er bygd på de kristne verdiene, og at jeg tenker at Jesu etterkommere og disipler, de tok jobben sin ordentlig på alvor, og til slutt så var det faktisk noen av dem som gikk helt ut i Norge og til Vestlandet med Jesus og Gud og kristendommen, så vi også fikk tilgang til den og fikk være en del av den. Vi har mye å være takknemlige for. Ja, hva betyr den kristne troen for deg personlig? Og veldig mye. Jesus har vært min beste venn fra jeg var bitte, bitte liten. Fra jeg gikk på søndagsskolen som femåring. Så et liv uten Jesus og Gud for meg, det tror jeg ikke jeg hadde klart å se for meg. Det har vært uhyre viktig. Det har vært nesten redningen min, det, gjennom hele oppveksten, ungdomstida og alt. Så det, jeg er veldig godt forankret i trua mi og i forholdet mitt til Jesus. Alt dette vi har å være takknemlig for, som du snakker om, hvordan tror du landet vårt hadde sett ut hvis ikke dette hadde skjedd for 1000 år siden? Nei, det finnes jo mange eksempler på landet i verden hvor Jesus ikke er en del av hverken lover eller regler eller styresett, og de landene har det jo ikke så bra sånn som vi har det. De landene i verden som er best styrt demokratisk, og hvor mennesker har det best, og hvor menneskerettighetene gjelder og sånn, det er jo de kristne landene. Så Norge er jo et typisk godt kristent land, hvor vi ser liksom fruktene og verdiene av et land som er faktisk bygd på de kristne verdiene og på Guds ord. Og det er bra for alle mennesker, det er bra for menn, det er bra for kvinner, det er bra for barn, det er bra for alle som lever og bor her. Det har skapt et demokrati og et verdisett som er godt for alle. Fortell oss litt om det som publikum i Amfiet her er med på denne kvelden. Vi rigger jo da med et kjempekor, et vanvittig bra band og en fantastisk pianist i Øystein Lund Olavsen. Og så skal jeg være programleder, og så skal du få møte alt fra mennesker som jobber med kristenretten og har skrevet bøker og artikler rundt det, til mennesker som jobber med kunst, billedkunst. Du skal få møte politisjef i Oslo som jobber med vold i nære relasjoner, men som har Jesus tett på og gir hjertet gjennom jobben sin til ren inspirasjon. Du skal få møte en dame som har levd med Jesus hele livet, i opp- og nedturer og gjennom tøffe tak i livet. Og du skal få møte veldig mye fine folk som forteller om sitt forhold til troa si, og forhold til Jesus og forhold til Gud. Og så blir det jo selvfølgelig veldig mye sang. Veldig mye gospel, veldig mye lovsang som publikum skal få lov til å være med på. Og det er noe hele hensikten med den konserten. Folk skal få synge. Har du hatt lystbetont å jobbe med dette her? Kjempe! Jeg jobber jo mest utenfor kirke-Norge og ikke i kristne sammenhenger, så jeg synes det er veldig sånn vitaminboost for meg og de gangene jeg leder arrangementer i kristne sammenhenger. Da føler jeg meg jo veldig på hjemmebane. Og som prestesønn også, alle vi som vokser opp med pastorfar og prestefar og sånn, vi blir jo puttet på en scene fra vi er bittesmå. Så det å stå på en scene i en kristen sammenheng, det er jo det er kanskje noe av det vi kjenner best til og kan best. Det har vi gjort så lenge vi har levd og så lenge vi kan huske. Og nå får jeg lov til å fortsette å gjøre det i en alder av 53 år, så det er kjempefint. Jeg gleder meg.